Bonsoir, messieurs et mesdames, et je vous souhaite le bienvenue à l'Aéropoisson. Ce soir, le groupe est Docteur et les Médics. Good evening and welcome. This evening, the first group is Doctor and... Programlederne for Melodi Grand Prix for 12 år siden I Brighton til å åpne dette stjernespekkede videospeilet. Mens Dr. and the Medics fikk hjelp av Lemmy fra Motorhead og Roy Wood fra Wizard. Og det jo det som sant at da ABBA vant Melodi Grand Prix I 1974, så startet et sant skred av millionslagere. Hver eneste plate de ga ut fra februar 1975 til september 1982 ble faktisk blant de 10 øverste I Storbritannia. Og de har ikke noen ting felles med Doctor and the Medics som ikke gjør annet enn å spille inn andre sine melodier. Det var de som tok Norman Greenbaums Spirit in the Sky til toppen av hitlistene. Og det skulle ikke forbause oss om at de klarer det samme med denne ABBA-melodien. Så han og Elisabeth, bare pass dere nå, kommer doktoren og tar klørene I dere. Og en jente som ikke passer seg for om dagen, det Madonna. Nå grensen nådd, sier de I USA, og bølgene går høyt om den nye videoen hennes, Open Your Heart.